Ja, dere husker at da vi startet Sandefjord evangeliske menighet for ca. 3 måneder siden, at Erlend og jeg anbefalte Trinity som eldste kandidat. Og Trinity har jobbet trofast med oss og utført arbeidet til den eldste i disse månedene. Og vi er takknemlige for det. Nå vil vi gjerne få tilbakemelding fra dere om Trinity og innsette ham offentlig som eldste i menigheten. Så vi har jeg tror vi har et skjema i dag, har vi det? Ja, vi har et skjema som vi skal dele ut etter gudstjenesten. Og vi vil gjerne samle disse skjemaene inn neste søndag. Så det blir ikke veldig lang tid, men jeg tror at dere har hatt veldig god tid til å tenke på dette. Og se på Trinitys liv, at han er kvalifisert. Og det er det som skjemaet egentlig handler om. Kvalifikasjonene til en eldste. Så ta skjema, fylle den ut, og vi skal ta dem med tilbake neste uke. Og da skal vi samle dem inn. Og med tanke på det har jeg tenkt å bare si litt som en påminnelse om eldstetjenesten. Den første dagen da vi møttes, snakket Erlend litt om den tjenesten, å være eldste. Og jeg vil bare si at hvordan menigheten organiseres, finnes i Det nye testamentet. Det er ikke noe som vi har oppfunnet selv, men det er noe som er pålagt oss av Gud i Bibelen. Det nye testamentet skildres menigheten som en flokk sauer, og eldste som hyrder som tar vare på flokken. De eldste er ansvarlig direkte til Jesus Kristus, som er deres overhyrde. Og jeg vil gjerne lese et skriftsted som vi ikke har forsynt gjennom ennå, men vi skal det ganske snart. Og det er i 1. Peter. Hvis dere vil slå det opp med meg, kan dere godt gjøre det. Det er 1. Peter, kapittel 5. Og jeg skal bare lese vers 1-6. Og jeg vil gjerne lese disse fordi de beskriver forholdet mellom de eldste og menigheten. Og jeg synes det er veldig viktig. Ja, det var 1. Peter, kapittel 5, og vers 1-6. Ja, supert. Takk. De eldste blant dere formanner jeg som er en medeldste og et vitne om Kristi lidelser, og en som altså har del i den herlighet som skal åpenbares. Vokt den Guds jord som er blant dere, og gjør tjeneste som tilsynsmenn, ikke av tvang, men frivillig, ikke for skammelig vinnings skyld, men med iver. Heller ikke som om dere er herskere over dem som har tildelt dere, men ved å være forbilder for flokken. Og når overhyrden åpenbares, skal dere få ærens uvisnelige krone. På samme måte skal dere unge underordne dere de eldste. Ja, dere skal alle underordne dere hverandre og ikle dere ydmykhet. For Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. La dere derfor ydmyke under Guds mektige hånd, for at han kan opphøye dere når tiden er inne. Så jeg bare gir dere disse versene for dere, slik at dere kan reflektere over de i de kommende uker. Og vi kommer til å forkynne gjennom denne teksten også litt senere.
Å ha kvalifiserte eldste i menigheten svært viktig. Eldste sørger for trivsel og trygghet for flokken etter Guds plan. Å ha et flertall av eldste gir gjensidig ansvarlighet blant de eldste. Og det gir visdom når vi tar avgjørelser. Og dette Guds orden for menigheten. Og vi ønsker å adlyde Guds ord i dette området. Så det alt som jeg vil nevne for dere i dag. Men jeg gir dere som utfordring til å ta det skjemaet med og gi en tilbakemelding, fordi det trenger vi. Det viktig at dere som menighet godtar de eldste som dere skal følge. Så gjør gjerne det. Og vi gleder oss til at Trinity kan bli med som eldste blant oss. Ja, nå skal vi synge igjen. Og vi vil forberede våre hjerter til å ta imot Guds ord gjennom den sangen vi skal synge. Sangen heter Herre, samle nå oss alle. Og etter vi synger skal Arlen komme, og han skal forsyne ordet for oss i dag.